Jeg synes det er spennende, fordi du får opplevd ganske mye. Du får gjort mye rart. Du får både vært på kjøkkenet, og du får vært ute i felt, og og så blir du kjent med mange andre enn det du hadde blitt på en vanlig restaurant, da. Jeg heter Oskar. Jeg er kokkelærling hos Hans Majestet Kongens Garde på Huseby Leir. Jeg er mest på kjøkkenet, men jeg er en del av stabstropp i 5. gardekompani. Jeg synes det er gøy og spennende å være lærling i Forsvaret, fordi man får opplevd ganske mye. Og jeg får utfordre meg selv også, da. Jeg står opp 4:15, og så starter jeg på jobb 6:00. Så jobber jeg til 16:00, og så er jeg tilbake på kuben og slapp. Det må ha vært å bli kjent med så mange utrolig flotte mennesker som jeg tror ellers jeg ikke hadde blitt kjent med hvis jeg hadde vært på en vanlig lærling på en vanlig restaurant. Mitt første møte med Forsvaret var på Terningmoen på Elverum. Der hadde jeg da min rekrutt som varte i 7 uker. Det var egentlig ganske tøft på starten å komme inn til noe helt nytt. Men så ble man vant til det etter hvert. Så jeg skal være lærling i Forsvaret i 2 år. Og det første året er da er jeg både grønn og kokkelærling. Det er begge deler. Mens andre året da er det bare kokkelærling. Det har vært veldig spennende, og den soldatopplæringen jeg har fått, og det er liksom jeg har forandret meg ganske mye fra den personen jeg var på før jeg kom inn. Så det gjør noe med deg å være i Forsvaret. Og jeg synes egentlig alle burde komme til Forsvaret, fordi du blir utfordret, og du blir en helt annen person